Velkommen til det siste ordinære kommunestyret for de herrevalgte representantene. Og så er det jo det første kommunestyret til vår nye rådmann, så jeg får ønske velkommen til han Kjetil Skeie, som er i lag med oss i dag. Og vi starter med et navnopprop, sånn som vi pleier. Atle Andersen, Arbeiderpartiet. Ja. Vibeke Tveit, Arbeiderpartiet. Ja. Hugo Jakobsen, Arbeiderpartiet. Ja. Trond-Viggo Nilsen, Arbeiderpartiet. Ja. Kurt Olsen, SV. Ja. Svein Magne Husjord, Senterpartiet. Ja. Bjørn Hekstad, Venstre. Ja. Sølve Berg, Venstre. Ja. Elin Iljer, i stedet for vareordfører Frode Staurseth, FRP. Ja. Viggo Nilsen, i stedet for Dagfinn Olsen, FRP. Ja. Annie Skjerven, FRP. Ja. Einar Ernsen, FRP. Ja. Gunnar Lieide, Høyre. Ja. Marius Ytterstad, Høyre. Ja. Trond Are Fenes, Høyre. Ja. Viggo Martinussen i stedet for Steve Strøm, Høyre. Ja. Og ordfører Anita Martinussen, Høyre, er til stede. Vi er 17 stemmeberettiget, og kommunestyret er vedtaksført. Underskriver av protokoll sammen med ordfører foreslår Hugo Jakobsen og Einar Ernsen. Da er de valgt. Så viser jeg til innkallingen. Her er kommet to spørsmål som ikke er sendt ut til kommunestyret sine medlemmer. Det er to korte spørsmål fra Arbeiderpartiet som vi tar helt på slutten. Vi skal ha noen orienteringer, og det står på den lista som var sendt ut på innkallingen. Er det noen merknader til innkallingen? Kurt Olsen. Første innkallinger. Er det noen merknad til innkallinger? Det er det ikke. Da er den ansett som godkjent. Når det gjelder sakslista, som sagt så har vi tre orienteringer. Vi har to grunngitte spørsmål som vi tar til slutt. Der er sendt ut en strategiplan som er sendt ut til kommunestyret sine medlemmer fra KF Eiendom. Vi har tre saker. Når vi er ferdig med orienteringen, da er det antageligvis gått i hvert fall en time, og da foreslår jeg at vi tar en matbit før at vi går på sakslista. Er det da noen andre merknader til sakslista? Kurt Olsen. Ordfører, jeg har jo for så vidt nevnt det før i dag, men jeg kom nå på det at vi har et stående vedtak om at lønns- og arbeidsvilkår for ordføreren skal kommunestyret vedta i forkant av hvert nytt valg, helst på våren. Det er ikke blitt gjort nå, og det er relativt viktig å gjøre det, sånn at eventuelle kandidater og andre kan vite hva de går til. Det er det ene. Det andre er det at å ta en sånn diskusjon i etterkant av valget med noen sure tapere og noen blide vinnere, ikke kanskje noen god situasjon. Så det var jo en grunn til at vi la det inn i det vedtaket i si tid, at man skulle håndtere det sånn. Så jeg vet ikke om ordføreren eller andre har noen forslag til hvordan vi skal løse det, for det er jo litt grann viktig. Jeg tror ikke det kanskje blir de store omkalfatringene. Kanskje vedtar kommunestyret bare nok så kjapt at man følger det lønnsnivået man ligger på, og så er man ferdig med det, og så kommer det nye oppjusteringer. Men det bør gjøres, og hvis kommunestyret aksepterer det, og ordføreren vil ta det inn på saklista, så kan jo det gjøres allerede i dag. Ja, takk. Jeg tror det kan bli vanskelig å ta det inn på sakslista i dag, for vi har jo egentlig ikke sett på hverken lønna til ordfører og hvordan vi skal gjøre for å øke den. Men hvordan vi skal løse denne saken, jeg vet ikke om administrasjonen har noe løsning på det, hvordan vi skal gjøre det. Den 1. oktober, da er det jo konstituering av nytt kommunestyre, og ja, og valget er allerede den 14. Sånn at det blir jo for sent egentlig til den første. Vibeke Tveit. Ordfører kommunestyret. Jeg har ingen problem med å ta saken inn på dagsordenen i dag. Vi har noe stående eller skrivende om at ordføreren skal ha en høyere lønn enn sin nærmeste underordnet, altså rådmann. Og det kan godt, det vedtaket som vi har må jo gå an og lete opp i en pause om vi sa noe i forhold til noen prosenter over den. Så
jeg har ingen problem å ta den opp. Jeg har ikke drøftet det i partiet, så nå snakker jeg på vegne av meg selv. For godtgjøringen per i dag, den vet vi, og rådmanns lønn, jeg regner med at han vet hva han har. Så, og, da, og vi har sagt at, at politisk leder skal ligge over det, og har vi de tallene, så kan det hende det helt uproblematisk for oss å behandle det i dag. Men jeg vil gjerne høre hva andre partier sier. Kurt Olsen. Ordfører, en kort kommentar til det. Så vidt jeg husker, så er det feil det Vibeke nå sier. Vi har skilt lønnsnivået til rådmannen og ordføreren fordi at vi skulle kunne ha mulighet til å rekruttere den rådmannen vi ønsker å ha, sånn at de er ikke koblet sammen lenger. Takk. Vibeke Tveit. Ja, ordfører, det har i hvert fall i tidligere debatter vært sagt noe om det. Jeg skal ikke si om vi hadde nedfelt, og på grunn av skiftet rådmann flere ganger, at det kanskje nå er skjevhet, men det har vært sagt i debatter av dette med i forhold til det å være over sin egen der. Men det er jo en diskusjon, altså. Det kan hende flere synes det er enkelt, og noen synes det er problematisk, men jeg støtter Kurt fullt ut. Det vil bli meget rart hvis nytt kommunestyre skal sitte og ta den i forhold til følelsene etter et resultat av et valg. Men her er flere i forsamlingen. Nei, men da, jeg foreslår at vi kan ta saker opp i kommunestyret nå i dag, hvis det er greit for kommunestyret, så finner vi den gamle, altså den siste saken vi hadde om økning av lønn, og så tar vi det, vi finner den i løpet av matpausen, sånn at vi har den saken, og så kan vi nå diskutere. Jeg tror ikke heller det blir noen store debatter, det er bare at vi har hatt saker oppe og ser hva den nye ordføreren skal ha i lønn, så hvis det er greit for kommunestyret, så gjør vi det. Ja, da gjør vi det. Da er den saken tatt inn. Er det noe mer til sakslista? Da er det ikke. Med de merknadene som vi har kommet med nå, så er den godkjent. Som dere ser, så er varordføren dessverre borte i dag. Han er på reise, kommer ikke til Lødingen for veldig sent i kveld, sånn at ordføreren trenger en settevareordfører, og jeg foreslår om Bjørn Hegstad. Kan kommunestyret godkjenne det? Ja, det kan de. Bjørn Hegstad, valgt som settevareordfører. Ta plass med min side. Da skal vi ha noen orienteringer. Og den første orienteringen, vi er så heldige at vi har fått Vesterålen Barnevern her i dag. Noen har hørt en orientering fra Vesterålen Barnevern før. Men vi trenger kanskje en liten orientering fra dem igjen. Så vi har leder for Vesterålen Barnevern, og Kari Mortensen er til stede i dag. Så da tror jeg vi gir ordet til henne, Kari, først. Vi må bare flytte oss dit. Først vil jeg på vegne av Vesterålen Barnevern takke ordføreren for å være blitt invitert til å orientere om arbeidet vårt. Det gjør vi gjerne. Ja, jeg heter som sagt Kari Mortensen. Jeg er forholdsvis fersk som leder av Vesterålen Barnevern. Jeg tiltrådte 1. august i fjor. Så det har vært en bratt læringskurve, men det er en spennende jobb. Ordføreren har utfordret meg til å besvare kort på noen spørsmål, og det skal jeg gjøre. I tillegg så tenkte jeg at jeg skulle orientere litt mer enn det. Jeg har gitt ca. 20 minutter. Så jeg tenkte det kan være greit å ha en litt, sånn, litt bredere presentasjon av tjenesten vår, i tillegg til de spørsmålene jeg er med om å si noe om. Jeg skal svare på de spørsmålene så ryddig som jeg kan. Og så får ordføreren vurdere om det skal åpnes opp for å stille spørsmål. I så fall så skal jeg svare etter beste evne. Jeg har jo forstått at Vesterålen Barnevern tidligere er presentert i kommunestyret i Lødingen, men jeg tar allikevel en kort presentasjon av oss. Jeg skal si litt først, og så har jeg litt sånn, noen plansjer også med. Når jeg tiltrådte i fjor, så var Vesterålen Barnevern 2,5 år gammel, og man hadde brukt den tiden på å etablere en ny tjeneste, en interkommunal tjeneste.
Som kjent så ble vedtak om Vesterålen barnevern fattet i alle kommunestyrene i desember 2011 og startet opp fra 1.1.12. Så det var ikke veldig lang tid fra vedtaket var fattet til vi var i gang. Så fra jeg startet i fjor så oppfattet jeg at Vesterålen barnevern var over i ordinær drift og at vi var ferdige med oppstartfasen som det var brukt mye krefter og energi i forhold til å få på plass. Så vi i ordinær drift og har vært det nå i et år. Men til tross for det så organisasjonsutvikling og fagutvikling det likevel sentralt, så vi hele tiden i utvikling til tross for at jeg opptatt av å si at vi har helt ordinær drift nå. Vesterålen barnevern har jo deltatt i flere prosjekter siden oppstarten, og det viktigste og mest krevende prosjektet, det kjenner flere i denne salen til, det samhandling eller forebygging i Vesterålen. Her har det vært gjort et solid og et helt nødvendig arbeid i alle kommunens arbeidsgrupper i Vesterålen, og også for representanter fra Vesterålen barnevern. Målet der god samhandling mellom alle som har et ansvar for de mest sårbare og utsatte ungene i Vesterålen. I tillegg så har vi vært sentral som pilotkommune i et prosjekt som heter Mitt liv, hvor vi samarbeider tett med barnevernsproffer, som en egen organisasjon i Norge. Det har forandret oss til å bli et barnevern som i mye større grad samarbeider med unger enn vi gjorde tidligere. Det har endret måten vi tenker på, og det har også endret deler av fagspråket vårt. Vi jobber i et prosjekt som heter NAV pluss Vesterålen barnevern er lik sant. Der jobber vi med fattigdomsbekjempelse i forhold til barn og barnefamilier i Vesterålen. Dette prosjektet fortsetter i 2015 og 2016. Sånn at vi jobber på mange arenaer, ikke bare på klientarenaen. I tillegg så deltar vi denne høsten i kurs og opplæring som blant annet er initiert av og som er i tett samarbeid med Bufetat, som er det statlige barnevernet. De er en sentral aktør nå i forhold til implementering av en del metoder i det kommunale barnevernet. I regi av KS så etablerte kommunene i Nord-Norge høsten 2013 et samarbeid mellom Bufetat og Region Nord. Et samarbeidsorgan på ledernivå. Det heter OSO Barnevern. Der sitter jeg som representant for barnevernledere i Nordland fylke. Formålet med det organet er å styrke samarbeidet mellom kommunalt og statlig barnevern, for derigjennom å utvikle et kvalitativt godt barnevern i Nord-Norge, til beste for utsatte barn og unge og familien. OSO står for overordnet samarbeidsorgan. Man har samme organisering på helsenivå som man har på barnevernnivå. Ja, da skal vi se litt på det som jeg har skrevet noe om her. Det er alltid litt greit å se på barnebefolkningen. Det er de vi jobber med. Og her ser dere at Lødingen har 5,7% av barnebefolkningen i Vesterålen. Når vi da ser på et øyeblikksbilde fra Vesterålen barnevern per 28.8., og den datoen gjelder fordi at jeg har akkurat sendt ut papirer til referansegruppa i Vesterålen barnevern. Vi skal ha møte i morgen. Der sitter Monica Jakobsen fra Lødingen. Og da var det de tallene jeg sendte ut, så da bruker jeg de nå i dag også. Så hvis dere ser, så er det sånn at når det gjelder Lødingen, det er kolonnen til høyre da, så jobber vi nå med 23 barn, og det er 6% av det vi jobber med i Vesterålen barnevern per i dag. Det betyr at vi akkurat er på den prosenten som barnebefolkningen for Lødingen også har. Så det er jo sikkert litt tilfeldig at det var sånn, men sånn var faktisk det tallet. Vi har 7 saker hvor vi jobber med undersøkelser av barnets situasjon. Et barn venter på at undersøkelsen skal iverksettes. Vi har en sak med fristbrudd. Det betyr at vi har brukt lengre tid enn det loven gir oss mulighet til. Vi skal undersøke en sak på 3 måneder. Ved spesielle tilfeller kan vi bruke 6 måneder på en undersøkelse. Så her er det et fristbrudd på en sak da. Vi jobber med 15 barn som har hjelpetiltak fra barnevernet. Og et av de hjelpetiltakene er et barn som er plassert utenfor hjemmet. Vi har 3 ungdommer, må jeg jo si, unge voksne på ettervern, som altså har vært under omsorg
av barnevernet, og nu er over 18. Og vi har et barn plassert da. Så det til sammen gir de 23 barna som vi jobber med i Lødingen per i dag. Sånn er vi organisert. Vi jobber i tre team, og det gir en veldig naturlig og grei fordeling og organisering for at det knyttet til barnevernloven. Vi tar imot meldinger, og vi undersøker saker i kartleggingsteamet. Vi har ca. 350 meldinger per år som vi gjennomgår. Vi gjennomfører 270 undersøkelser i Vesterålen. Hvis at man i kartleggingen finner ut at dette er en barn og familie som trenger tiltak fra barnevernet, så jobbes det i tiltaksteamet. Der jobber vi med, dette er tall fra 2014 da, der jobber vi med 174 barn. Det siste teamet, omsorgsteamet, der er alle de ungene som vi har omsorgen for og et spesielt ansvar for. Vi har omsorg og for ca. 100 barn, det gjelder barn som vi har omsorgen for og som på ettervern. Så det er en ganske stor gruppe, disse barna. I midten her så er ledelse og stab som nå på 4,9 årsverk. Det er ikke mer enn det må være for å si det sånn. Jeg har akkurat fått utvidet ved fylkesmannens velsignelse et halvt årsverk til å bli en merkantilstilling for å ha nok merkantilressurs. I regionen så har vi ca. 100 fosterhjem. For en del av de barna som vi har omsorgen for er jo plassert utenfor Vesterålen, men andre kommuner har jo også plassert unger i Vesterålen. Så det er faktisk ca. 100 fosterhjem i Vesterålen. I tillegg til at vi har støttekontakter og besøkshjem og tilsynsførere i alle disse fosterhjemmene. Litt om meldingen tenkte jeg kunne vise dere fordelt på hvilke kommuner som meldte Vesterålen barnevern. Og spesielt med fokus på Lødingen så ser dere at 9% av de meldingene vi fikk i barnevernet i 2014 var knyttet til barn fra Lødingen. Altså en større prosent enn barnebefolkningen til seg. Så Lødingen og Sortland utmerker seg med at vi får flere meldinger enn det tallene skulle tilsi. Mens at Andøy og Hassel får vi færre meldinger fra enn tallene skulle tilsi. Her viser det fordelt på hvem som melder. Og hvis dere ser, så ser dere at private meldere er den største gruppa som melder til barnevern. Politiet er også en stor gruppe som melder til barnevernet. De som jobber tettest med barn, som vi har lett å tenke, er de som har mest med barn å gjøre, en helsestasjon, barnehage og skole, står for 23% av meldingen til barnevernet. Det er jo sånn at kommunestyret i Lødingen har vedtatt en revisjon knyttet til forebyggende tiltak for barn og unge. Det gjelder Lødingen og det gjelder Sortland kommune. Så i denne anledningen er det akkurat videre sendt en del tall til de som utfører denne jobben på deres vegne. Og da skulle de blant annet vite hvem har meldt, hvem melder til barnevernet. Så nå har jeg tallene ifra, som dere ser her, fra 12, 13 og 14. Vi har gått grundig gjennom og sett på det. Der vil dere jo også se at politi og privat melder står for en stor del av meldingen. Mens at det å komme tidlig inn, altså hvis vi da tenkte at meldingen kom fra helsestasjon og barnehage, så ser man at det er større utfordringer knyttet til det, å få meldingen på et tidlig tidspunkt i barnas liv. Det gjelder ikke bare for Lødingen, det gjelder for alle kommunene. Så har jeg fått tre konkrete spørsmål, og det ene spørsmålet er knyttet til oppfølging av barn og familier i Lødingen. Og jeg går ut fra at utgangspunktet for spørsmålet er at Vesterålen barnevern ikke har hatt noen ansatte med oppmøtested i Lødingen de siste årene. Og jeg skjønner at Lødingen dermed blir ekstra opptatt av å sikre seg at man får godt tilbud og gode tiltak for ungene og familien i Lødingen.
Den gledelige nyheten er at det fra 9. september er ansatt en barnevernskonsulent som bor i Lødingen, og som kommer til å ha oppmøtested i Lødingen etter en innkjøringsperiode på Sortland. Hun må både bli opplært og bli kjent med oss før hun blir ganske alene her i Lødingen, så det er vi nødt til. Men det er jeg veldig glad for da har vi folk med oppmøtested på alle kontorene våre. Men når det er sagt, så er det sånn at der er to ansatte i Vesterålen Barnevern som i dag har et hovedansvar for Lødingen, i tillegg til at vi jo fordeler våre ansatte utifra der det er behov for at vi jobber hele tiden. Så i dag så er tre biler i Lødingen fra Vesterålen Barnevern. Så det er så viktig at jeg kom meg hit, for det var nesten ikke flere ledige biler. Jeg måtte omkalfatre litt helt på slutten. Men det nye som kanskje vil gjør at dere som jobber her på rådhuset ikke nødvendigvis vet at vi er, det at vi er mye på skolen, hjemme hos folk, på andre arenaer, og både å snakke med ungene og snakke med familien. Sånn at det ikke sånn at at vi kun er de gangene dere ser oss i gangene her. Jeg tenker at det er egentlig bare Sortlandskontoret som alltid, hvor du alltid er sikker å finne noen på jobb. Hvis du drar til Øksnes, hvis du drar til Bø og forventer at det alltid sett en på barnevernkontoret, så er det ikke sånn. Folk er, noen er rundt omkring i Norge og følger opp barn under omsorg, noen er på hjembesøk, noen er på en skole. Sånn vil det være alle plassene. Og om man har valgt, eller vi har før min tid, og jeg har ikke endret på det, jeg har valgt at vi ikke har en fast dag. Det er ikke en sånn at hver tirsdag så er du helt sikker på at du treffer noen på alle kontorene. Sånn er det ikke. Vi har et felles telefonnummer hvor vi nås for å gjøre avtaler. Det er sånn det fungerer. Litt om økonomien i Vesterålen Barnevern. Vi hadde i 2014 overskridelser på det som er de administrative utgiftene. Vi hadde et merforbruk på 3,4%. I år vil jeg anslå at merforbruket kan komme opp mot 10% på denne posten her. Og det skyldes for en stor del endring i regnskapsføringen, hvor vi er blitt tydeligere på å regnskapsføre alt som har med saksbehandlingsutgifter i saken på denne posten her. Det betyr tolkeutgifter og reise til fylkesnemnda. All den type utgifter føres ikke på det enkelte barnet, for det er ikke tiltak for barnet, det er saksbehandling. Så at jeg har ryddet litt opp i det, og det vil nok føre til en større vekting på de administrative utgiftene og mindre utgifter på postene som går på tiltak for barn. For tolking i fylkesnemnda, det er ikke tiltak for barn, det er saksbehandling, sånn at det blir gjort rett. Så når det gjelder det som heter konto, eller det som vi kaller 251 da, det heter det, og hjelp til barn som bor hjemme eller som er på ettervern over 18 år, der har vi brukt 40% av budsjettet i fjor og hadde et mindre forbruk i Lødingen på 312 000. Det er ikke nødvendigvis positivt. Det er viktig at vi er på plass og gir gode hjelpetiltak til de som trenger det. Det er lett å tenke at mindre forbruk alltid er positivt, men hverken jeg eller vi som tjeneste ser det nødvendigvis sånn. Når det gjelder 252, hjelp til barn som er plassert utenfor hjemmet, så brukte vi 83% av budsjettet, eller hadde et mindre forbruk på 290 000. Budsjettsystemet i Vesterålen Barnevern er sånn at vi budsjetterer med kjente utgifter. Det betyr at vi budsjetterer med de barna vi vet for eksempel er plassert i et fosterhjem eller på institusjon, de utgiftene. Vi budsjetterer ikke med et anslag over hva som vil komme i neste år. Så med en gang man for eksempel får en institusjonsplassering tidlig på året, så vil det bli et mer forbruk i budsjettet. Sånn er systemet, og så må jo det vurderes om det skal endres, men referansegruppa har ønsket at budsjettet skal være sånn. Det er utviklet gode rapporteringssystemer til referansegruppa og til rådmannen. Jeg får gode tilbakemeldinger i forhold til det. Det siste spørsmålet var knyttet til det som skjer i Lødingen akkurat nå, mottak
av mindreårige asylsøkere. Det jo sånn at for en stor del så vil jo disse mindreårige asylsøkere ivaretas I den omsorgsfasen de har, som blir på tiltaket her I Lødingen. Man har et ansvar for å gi dem den omsorgen de skal ha. Så det jo sånn at fylket I stor grad inne I forhold til verge og vergemål, og alle de systemene som må være rundt I hvert enkelt barn. Våres rolle vil bli knyttet til meldinger knyttet til enkelt barn, enkelt ungdommer. Og da det jo enten forhold ved omsorgen som de får, som gir grunnlag for en melding, eller så det jo forhold ved atferd og uttrykkene til den ungdommen, som gir grunnlag for at vi kommer inn og skal bistå I enkeltsaker. Jeg skal I møte nå I Lødingen kommune I oppvekst- og miljøgruppa på tirsdag, og I etterkant av det, så skal jeg ha et møte med hos Sonja Jeremiasen knyttet til samarbeidet vårt. Ja. Det var det jeg hadde tenkt å orientere om. Da takker jeg og Kari Mortensen for det. Da, hvis det noen som har spørsmål, så skal de få lov til det. Kurt Olsen. Ja, kom frem, så slipper vi å få kjeft ifra han Odd at vi ikke, at de ikke hører oss. Ordfører, jeg har fått en henvendelse fra en som stiller noen sånne spørsmålstegn I forhold til arbeidet med fosterhjem. Om man gjør nok for å rekruttere gode fosterhjem, om man har nok ressurser og satser nok på opplæring av dem, og også oppfølging av de første fosterhjemmene. Så jeg tenker bare å høre litt om det. Det et arbeid som dere prioriterer høyt, og går det arbeidet bra? Og får man tak I nok gode fosterhjemsplasser? Takk. Det å rekruttere nok og gode nok fosterhjem en stor utfordring for Norge, rett og slett. Det Bufetat som har et ansvar for rekruttering av fosterhjem. Altså det statlige barnevernet som ansvarlig for rekruttering av fosterhjem. De har store utfordringer med å få rekruttert tilstrekkelig både mange og forskjellige fosterhjem til de behovene man har. Det hele tiden et fokus I Bufetat og en tilbakemelding vi gir de og som de selvfølgelig vel kjent med. Så når Vestrom barnevern trenger et fosterhjem, så det de vi søker til. Når det gjelder opplæring av fosterhjem, så har Bufetat en grunnopplæring knyttet til noe som heter et Pride-kurs, som gjennomføres over mange samlinger, og som skal avklare familien I forhold til om det dette de ønsker eller ikke. Når det gjelder den videre oppfølgingen, når Vestrom barnevern har plassert et barn I et fosterhjem, så det vårt ansvar. Det fortsatt sånn at Bufetat ansvarlig for en del generell opplæring av det hjemme, og de har en del kurs for dem, men den daglige oppfølgingen vårt ansvar. Vi har faktisk veldig god kontroll på oppfølgingen av fosterhjem, og det betyr ikke at jobben nødvendigvis gjøres godt nok og ikke kan gjøres bedre, men vi har en del krav på oss knyttet til hvor mange besøk vi skal ha I fosterhjem, og der har vi så godt som 100% måloppnåelse. Knyttet til de minimumsbesøkene så det jo mange hjem som har utfordringer som krever at vi til stede mye mer enn det en minimum som loven sier noe om men det største utfordringen jo at det bestemt at fosterhjem hovedarenaen for de barna som ikke skal bo I hjemmene sine og det å få det norske folk til å åpne hjemmene sine for fosterbarn en utfordring det noen flere som har noen spørsmål? Det det ikke, så da får jeg takke deg for en god orientering. Og så får vi ønske deg velkommen til et nytt kommunestyre. Ja, det neste på lista med orienteringen, det Lødingen KF Havn, og det styreleder Viggo Martinussen som skal ha en orientering til kommunestyret. Skal
Ordfører, vi takker for invitasjonen til å fortelle litt om hva som skjer i Lødingenhavn. Jeg kan innlede med å si at den daglige driften, den går i henhold til budsjett. Så jeg konsentrerer meg litt om de prosjektene som sikkert er av mest interesse. Og det er da Fiskøya. Der, hvis vi starter med å se på grunneiere, som har vært tema tidligere, så er det da enighet og signert med grunneier Hoff. Det ble gjort tidlig i juli. Det var et møte, og grunneierne Barstrand har da hatt advokatbistand av advokat Enoksen, og Lødingenhavn har hatt i hele prosessen nå mot grunneierne i den siden 6. juni hadde representert ved advokat Ottar Nilsen. Den har gått litt frem og tilbake med Barstrand. De har ønsket noen tilføyelser og endringer. Den vesentligste og siste som nå er kommet og er på plass, det er at de ønsker å få dekt sine advokatutgifter, og det har Lødingenhavn akseptert. Så nå er da endelig avtale sendt til signering i 26. august. Når det gjelder ellers på Fiskøya, så kan vi si litt om de forventede etableringene der. Vi har lagt mye av diskusjonen gått mot PostNord, eller vi, ikke vi, men diskusjonen og dialogen har vært i veldig stor grad mot dem. De er ikke klar på å si hvor de skal være etter 2019. De har i dag kontrakt i Harstad, og de har kontrakt på Stokmarknes, som lokaliseringer som de har hatt hele tiden. Men de venter litt på det som jeg skal fortelle litt mer om, som heter Nord-Norge-linje. Det samme gjelder for så vidt andre samlastere. Så det er fortsatt et spennende moment. Det som vi ellers kan si av aktiviteter som vi har holdt sett Fiskøya som veldig aktuelt til, altså Marine Harvest, som ønsker å etablere en fôrfabrikk i Nord-Norge. Dialogen har vært god, og sist nå, bare for noen dager siden, så har vi fått vite at de avventer noe videre løp på det til de ser hva den fabrikken på Valsnes i Trøndelag kan ha av kapasitet. For det ser ut som den har større kapasitet enn de opprinnelig trodde. Så de har ikke tatt noen avgjørelse, men vi er fortsatt aktuelle i den sammenhengen. Ellers har vi sett på flere andre mulige ting. Der er rett og slett, får man først en aktivitet der, så er det tilrettelegges det areal for ny næringsutvikling. Det er sett på tømmerutskiping for egentlig Lofoten og Vesterålen, eller for Hålogaland som sådan. Det er etterspurt. Vi ser også at det er snakk om en stor økning av produksjon av fisk som skal eksporteres, og veitransporten kan dobles innen 2020, er sagt. Så det her med å legge til rette for at mer fersk og frossen fisk kan nå markedene med skip og bane, det jobbes det med. Ikke så mye av oss, men vi er liksom inne. Jeg skal komme tilbake til et prosjekt som jobber ganske mye med det. Vi er også veldig på det her med å se på å få prosjektfiske inn i NTP, altså Nasjonal Transportplan. Og der skal havneleder i et møte nå den 14. i 9. og på Nordland fylke for å få innspill på hvordan den prosessen må foregå. Bemanningsmessig i prosjekt Fiskøya så er havneleder prosjektansvarlig. Svein Henriksen, som var i prosjektet, ble sykemeldt i mai.
engasjementet gikk ut 4. juni, det mulig jeg orientert om det før. Han ikke inne på noe engasjement per nå da. Vi har lavere lønnskostnader i prosjektet enn budsjettert. Det skal jeg også komme litt tilbake med hvorfor. Vi ser ellers på Fiskøya med hensyn til beliggenhet, med hensyn til ny veistruktur, og det at vi ønsker å satse på et havne- og næringsareal der. Det har vært kikket på landbasert oppdrett, slakteri, oppdrett, gjerne i tilknytning til Marine Harvest, at det også kunne vært skjedd på en fôrfabrikk. Det er store, tunge ideer, for å si det sånn. Det her med logistikknutepunkt for regionene, Ofoten, Lofoten, Vesterålen, ligger jo inne i den transportkorridoren, så jeg skal snakke litt mer om. Fiskerihavn, her er ønsket om liggeplasser utenom sentrumshavna. Ja, det vil være mange spin-off hvis vi klarer å få noe rundt oppdrett. Vi har sett litt på aktiviteten på Hitra, som på mange måter har bygd opp en del interessante ting som er veldig... De ligger langs en hovedskipsled. De har fått en rekke spin-off-effekter ut av det å være et logistikkpunkt. Vi har sågar på forespørsel sagt at klart den kan huse fengsel hvis infrastrukturen på Nes Fort ikke vurderes som tilfredsstillende eller i Lødingen. Vi ser jo at det er noen på banen som mener at det må være så sentralt i forhold til flyplass og diverse. Så her er egentlig bare fantasien som setter begrensning på hva vi kan utvikle Fiskøya til å bli da. Det som vi i styret må gjøre og jobbe med videre nå, det er da å få på plass en markedsstrategi. Den skal selvsagt gå litt i parallell med at vi ønsker å få reguleringsprosessen startet. Vi må også samarbeide tett med kommunen, næringssjef og ting som kommunen kommer opp med og kan... Ja, vi må ha en tett dialog der. Men vi må også ha kontakt få støtte fra våre nærliggende, både regionråd og andre kommuner. Dette blant annet for å få det inn på NTP. Så har jeg lyst til det som kanskje er den viktigste premissen for å få havneaktivitet anno volum i Lødingen. Det er prosjekt Nord-Norge-linja. Formålet med det prosjektet det er å få reetablert den gamle skipsruta som tollpost og TG utførte mellom Bodø, Tromsø og Alta. Den ble som kjent lagt ned i oktober 2013. Prosjektet for nye Nord-Norge-linja søkte midler til Kystverket og fikk i 1. juni i år tildelt 595 000 i støtte for et havnesamarbeid. Og det havnesamarbeidet er da mellom Bodø Havn KF, Tromsø Havn KF og Lødingen Havn KF, som har signert en økonomisk eierskapsavtale om da prosjekt Nord-Norge-linja. Denne avtalen plikter de to havnene til å betale et engangssum på 70 000 for å være med i prosjektet, og det er jo for å dekke de utgiftene som vi allerede hadde hatt på prosjektet gjennom det engasjementet vi har hatt blant annet av Svein Henriksen og havneleder. Prosjektet har siden de fikk de midlene engasjert Transportøkonomisk institutt for å lage en objektiv, nøytral miljøregnskap for alternative transport fra Alnabru, Bodø, Fiskøy, Tromsø. Det har vært et av kravene fra samlasterne. De
har sine kunder som i dag er veldig miljøbevisst, og de vil vite hva en sånn transportkorridor, hvordan stiller den seg miljømessig. Det må da, altså rapporten skal dokumentere hva som er mulig å oppnå utslippsreduksjon på hele strekningen fra Oslo til Tromsø, samt for returtransport av konteinere. Alternativet det skal sammenlignes med er dagens løsning, hvor tog benyttes mellom Alnabru og Fauske, / Narvik, og videre distribusjon med lastebil. Det dokumentet planlegges ferdig 2. oktober 2015. I tillegg er Transportutvikling AS i Narvik engasjert for å oppnå en eller finne et nøytralt objektiv mål på kostnader. Målsettingen i prosjektet er å få kvalitetssikret tallgrunnlaget som går på kostnadselementer som rata, antatt energiforbruk, utslipp relatert til seilingshastighet, laste og lossetider. Dette er ikke sant mot skipsdelen av den korridoren. Så videre er målsettingen å kunne presentere prosjektets fortreffelighet til alle godstransportører, og ikke minst å kunne innhente realistiske tilbud på selve sjøtransporten. Og det arbeidet der som Transportutvikling AS i Narvik har, skal være ferdig i månedsskiftet september-oktober. Begge de her prosjektene dekkes inn av tilskuddet fra Kystverket. Vi har jo hatt besøk av både ministerer og statssekretærer i løpet av sommeren. Vi har spesielt god dialog med statssekretær Jon Ragnar Kvam Aarseth, som er bedt om å bli holdt løpende orientert om fremdriften på prosjektet. Vi har også Jernbaneverket som en kjempeviktig medspiller i prosjektet, og de har gitt positive signaler og midler til utbedring av infrastruktur i Bodø kommune, altså for Bodø havn, for der er det noen komplikasjoner å få det fra tog til båt. Ikke komplikasjoner, men det er, der er noen utbedringer som må gjøres der. De er også opptatt av å få nytt volum over på bane sjø, og ikke bare flytte eksisterende volum. I den sammenhengen med Jernbaneverket og deres under operatører CargoNet og CargoLink, så snakkes det rett og slett om en forlengelse av Nordlandsbanen til Tromsø, da ved hjelp av sjø fra Bodø og Nord. Jeg skal si litt kort om havnesamarbeid med andre. Vi er inne i et prosjekt i et havnesamarbeid med Hadsel havn, Vestvågøy havn og Vågan havn. Det var også søkt av midlene som Kystverket lyste ut her tidligere i vår. Formålet med den søknaden og samarbeidet der, det er å skape aktivitet som til slutt fører til at det blir mer gods fra vei til sjø. Det er mer mot markedsaktiviteter akkurat det prosjektet der. Der er et tilskudd på totalt 300 000 som er gitt tilsagn på. Handleder skal i møter nå, eller har vært i en del og skal videre følge opp det prosjektet. Økonomisk har jeg sagt at det er mindre forbruk på prosjektfiskeøy, og det er mye godt for at vi er inne i det, altså Kystverket dekker en god del av de kostnadene som påløper der. Til slutt har jeg lyst til å si litt om Øksneshamn. Det har jo også vært et tema i kommunestyret og ellers på media. Kommunestyret i desembermøtet så orienterte havneleder om at de blir søkt om midler til forlengelse av flytekaia i Øksneshamn. Forlengelsen var rettet mot fiskerirettet tiltak. Kystverket vil da kunne dekke inntil 50% av kostnadene. Det har vi søknadene sendt inn, det måtte gå via Lødinge kommune, og den ligger til behandling i Kystverket, og vi får vel ikke den avklart før enda litt senere nå på høsten.
Men styret i Lødingen Havn vedtok i 10. april at vi skulle forskuttere utbyggingen. Så flytekai på 15 meter ble bestilt og levert Øksnes Havn medio juni nå i 2015. Så har vi da nå vist at det var ikke søkt om at anlegget måtte søkes på nytt for å få lagt ut det. Så var det litt opplag nå. Og i dialogen med grunneier der, som Magnus Bjerklund, så har han nå søkt og fått på å si, godkjenning på forlengelse til 30 meter. Han har vel også antydet da i et stykke ut i juni etter at brygget var nå kommet, at det ikke forelå noe avtale med han da, og kunne få, at det kunne ta litt tid å få på plass en sånn avtale. Han hadde mye å gjøre. Så etter ferien nå 25. august, så innkalte havneleder Magnus Bjerklund, og hadde da møte sammen med rådmannen, og fikk da litt tilbakemelding at det var stor bekymring for parkeringsplasser i Øksnes Havn fra grunneier. Han mente at kommunen burde være mer offensiv for å løse parkeringsproblemet. Og han anmodet også om å sende brev til Statens vegvesen for å overta noe areal som de eier der vederlagsfritt. Det brevet er nå da sendt til Statens vegvesen, og prosessen med parkeringsproblematikken vil man starte på etter svar fra dem da. Ny avtale med Bjerklund er på plass, og den nye kaia for fiskerirettet tiltak, den blir montert nå 10. september. Ja, takk. Ja, da får jeg takke for en god og grundig orientering. Vi åpner for korte spørsmål. Bjørn Hegstad. Ja, ordfører, kommunestyret, det er vel litt mer kommentarer og jeg må jo bare si meg tilfreds med at det skjer noe ut på Øksnes Havn, for det har jo vært på mange måter, kort og godt, en medieoppslag i tid og i uttid på dette her, og at man også kanskje gjør noe nå med disse parkeringsplassene, det synes jeg, at det skjer ting. Vi vet jo de trafikale forholdene ute i hvordan det er, så all ro for den jobb som er gjort. Men så når det gjelder dette prosjektet Fiskeøya, det er mulig at jeg begynner å bli gammel og utålmodig, men vi har jo fått noen orienteringer, og jeg ser jo det jobbes jo hele tiden med prosjekter. Men det vi har forventet nå etter hvert, det er jo at man har fått en stor aktør på plass som man har hatt noe å bygge på videre. For man kan jobbe med prosjekter i masser av år fremover, bruke prosjektmidler. Men hovedsaken det er jo det at man får ting på plass, slik at man kan få aktivitet og inntekter av dette området. Det er jo det som for meg er det aller viktigste, for aktivitet det skaper, det er jo også med å skape arbeidsplasser. Så det jeg vil spørre om i den sammenheng, det er jo dette her med markedsføring av dette området. Føler dere at man gjør nok for å markedsføre området, både i inn- og utland. Og så dette her som har med denne ruta som du snakket om, den gamle TG-ruta. Bare for å spørre helt konkret, er det noe signaler om at denne vil komme opp og gå igjen? Er det politiske signaler om dette her? Jeg er helt enig med deg, det er viktig at man får mer over på kjøl i stedet for på vei. For det er jo etter hvert, vi ser jo de problemer, så det er også innebærer trafikale problemer. Så er det noe handfast i den sammenhengen? Takk. Ja, vær så god. Da kan du få svaret. Når det gjelder det som går på å finne en stor og rik onkel, så er det i hvert fall det vi har forholdt oss til, det er de nasjonale, som faktisk flere av dem er internasjonale samlastere, så de tar gods fra flere oppdragsgivere. Der er det nok vår markedsføring også har vært mot dem per nu da. Og de har selvsagt forpliktelser overfor både ansatte, kontrakter der de er, så det er litt dessverre høna og egget i denne problematikken, for
før de føler seg trygge på at vi som Lødingen havn, liten kommune, ja, har, får det her realisert, så vil ikke de binde seg opp. Så vi er bare nødt å jobbe på den, hva skal jeg si, den måten at Vestskipslinja eller den nordlige linja kommer opp. Og for å si litt om trua på det, så er hun i hvert fall så god som, ja, jeg vet ikke der, hvordan man skal uttrykke det, men det er utrolig sterk vilje for det, både politisk og ikke minst på å si, fra samlasterne selv, for det er klart, de er stilt overfor krav om miljømessige transport. Og da er LNG, både på den jernbanen, Nordlandsbanen, som det faktisk jobbes litt med fra Jernbaneverket, og LNG og elektrisitet på skip når de er i, altså elektrisitet når de er i havn. Det er, jeg tror det er miljø som vil føre til at den kommer på plass igjen, miljøkravene. Og så er det da det at det skal være økonomi i det, og for å få økonomi i det, så kan den ikke gå sånn som Tege gjorde. Den kan ikke gå innom hvert hold. Der er det våres mulighet ligger, at den går innom, fra Bodø går den kun innom Fiskøya, og så rett til Tromsø. Finnsnes er nevnt, men ikke i prosjektet forløpig. Og det er hårfine marginer. Kravet er at det skal være i Bodø før klokka 5 på morgenen, og da er det katt de kommer godset inn på Alnabru som tell. Og så er det å tyne om de kan gjøre det bedre enn 22 timer på jernbanen. Og hvor fort må den båten gå, så videre. Så det er ikke, man skulle selvsagt ønske at det skulle gå kjempefort. Men jeg tror vi må ha den tålmodigheten nå til de er på plass, det her regnestykkene. Vi får det presentert for rederne, og vi har redere allerede så sett og ventet på forespørsel og ønsket oss å komme i gang. Men politikerne er nok en nøkkel, men jeg er ikke sikker på hva virkemidler de har. Det er snakk om miljøtilskudd som kan settes inn på prosjektet. Utover det så er det et konkurranserettet prosjekt som de er livredde for å ha konkurransevridning på. Så det er mange ting å ta hensyn til. Takk. Atle Andersen. Ordfører, jeg hadde et spørsmål som ble til to spørsmål, men først var jeg fristet til å ta en liten sånn sidekommentar. Det var det her utsagnet om besøk av både ministre og statssekretærer. Vi opplever jo at det reises rundt i disse valgtider og deles ut millioner og nesten milliardbeløp på det her og der, så det, her burde jo Lødingen være på banen og kunne sikre seg noen millioner til både det og andre prosjekter. Tilbake til spørsmålet. Det ene er gjelder Fiskøya og det med både reguleringsplan og konsekvensutredning. Det er vel noe som kommer litt lenger frem i tid, men kunne du si to ord om det? Det andre er det med den kaja i Øksneshavn. Her brukte du ordet fiskerikai. Det som har vært stridens kjerne og årsak til såpass mye brudulja, er jo det her med at det skal være i offentlig kai til mulighet for bruk av offentligheten. Karl, kan du si litt om akkurat det? Takk. Ja, ordfører, det som ministeren gjør, det, vi har dessverre ikke vært langt nok kommet til å få det, men det er klart, vi må bare pleie den kontakten og ha den dialogen og vise frem prosjektet. Og det er veldig positivt, i hvert fall det de verbalt kommer med. Så får vi se om NTP og de tingene der, om vi kommer inn der og får midlene gjennom. Reguleringsprosess. Det som er plan, den ligger bare på administrativt nivå forløpig, men styret vil bli forelagt å starte en områderegulering. Vi må få på plass den siste grunneieren, sånn at vi ikke gjør noe som vi ikke er innforstått med dem på. Og så er det, da begynner pengene å rulle. Til nå så har vi brukt prosjektmidler som Kystverket har gitt, så vi får kalle dem den som har støttet oss så langt.
Øksnesand, det finnes ikke midler til allmenningskai, og begrepet allmenningskai faktisk veldig usikker om det helt tatt finnes. Du brukte ikke det, Atle, men offentlig kai et begrep, og det er alle kaien som Lødingen havn har, det offentlige kaien. Og det kan enten leies for på å si, faste liggeplasser, eller de er offentlige. Og den som nå utvides i Øksnesand er en fiskerirettet tiltak. Det er det vi har fått midler til, og det vil si oppdrett, og det vil si fiskeri, altså registrerte fiskefartøy. Det vil si at når ikke den er i bruk der, så kan selvsagt allmennheten bruke den. Så vi har jo under bevisstheten tenkt på den, for å si det sånn. Ja, takk. Kurt Olsen. Ordfører, jeg kan jo bare starte med å... Det er vel egentlig mest kommentarer, jeg har ikke så mye spørsmål, men det er veldig bra at det omsider skjer noe på Øksnesand, at vi får den kaia, og at det også gjøres framstøt for å få på plass flere parkeringsplasser. Jeg har jo selv, jeg er så heldig at jeg har en parkeringsplass der, og den er jo veldig ofte opptatt når jeg skal bruke den, for der er litt av kaos og et stort behov der borte da. Så det er jo veldig bra. Men når det gjelder dette med fiskeøya, så er det jo tydelig at det skjer veldig mye. Det er mye på gang, og mye drøftinger, mye forhandlinger. Men jeg har jo litt sånn déjà vu, ikke det det heter, i forhold til kåringen. For det har vi nå i 10-12 år hørt at nå har vi nesten noen i boks. Nå kommer de altså, neste måned og sånn der, så har vi hørt. Og det er litt det samme nå. Jeg mener vi var like etter nyttår, og da var det liksom, nå var det like rundt hjørnet at noen skulle fatte en avgjørelse. Og det var PostNord da, og det var flere som var inne i bildet da. Og du sier selv at det er bare fantasien som setter grenser for hva man kan foreslå der, men jeg håper nå virkelig at det ikke blir bare fantasier. Og litt i tråd med det som Atle også var inne på, og det har jo kommunestyret gitt signal om før, at vi vil ha grundige tilbakemeldinger at de store pengene må ikke begynne å rulle før man har på plass konkrete, store samarbeidspartnere. For det er jo det som er vårt poeng, og det er jo det at man må ikke bruke opp det havnefondet som vi nå har på noe som vi ikke er sikre på at det blir noe av. Så der er jo, jeg har i hvert fall tolket det som at hele kommunestyret er ganske opptatt av det, at nå skal vi få noe konkret ut fra de pengene der. Da. Men får man jo bare en brøkdel av alt det du har nevnt, så kan det jo gå veldig bra. Takk. Jeg vet ikke om du har noen kommentarer. Vær så god. Ja, ordfører, en kjapp kommentar. Altså vi er minst like utålmodige som kommunestyret, og vi er... Dessverre så er det bare sånn. PostNord har vært nevnt, for de har vært rimelig klar på at de er ute etter en ny hovedlokalisering i regionen. Men det er klart, de må ha, som jeg var inne på, hensyn å ta, og her nå så rimer det veldig godt med våre planer at de har kontrakter frem til 2019, for vi vil ikke kunne vært på banen før bortimot der. Så vi håper nå enda på dem da. Og vi håper på å få til mange andre ting, men greit hvis det var sånn høvelig kommentar til kommentaren. Takk. Da har ikke jeg noen flere som ønsker spørsmål, så da takker vi Viggo Martinussen for den orienteringen. Den neste orienteringen det er fra Lødingen KF Eiendom, og det er ved styreleder Einar Arntzen. Vær så god. Ordfører, etter vår første daglig leders ansettelsesforhold, dessverre endte i en personlig tragedie den 16. juni i sommer, ble styret nødt til å gjøre noen endringer og se seg om etter en ny daglig leder inntil videre. Vi ble tidlig klar over egentlig at vedkommende kunne ikke fortsette. Han var jo dessuten lagt inn på sykehuset. Og
I og med at det var valg, så ville vi ansette en daglig leder midlertidig, noen måneder. Og valget falt på nestleder i styret for Eiendom KF, Trine Kristiansen. Hun har suttet i styret siden starten, hun har kjennskap til boligforvaltning og eiendomsprosjekter, og ikke minst er hun positiv og engasjert i arbeidet. Og Trine, hun er tilsatt på like vilkår og samme avtale som sin forgjeng. Og så vidt jeg er bekjent, så har kommunestyret fått tilsendt et foreløpig utkast til strategiplan for Lødingen kommunes bygningsforvaltning. I arbeidet med denne planen er det avdekket flere avvik i forhold til krav og normer. De alvorligste avvik er i forhold til tilfredsstillende brandsikkerhet. Avvik på brandsikkerhet er ifølge loven ikke akseptabelt og skal lukkes snarest mulig. Loven er klar og pålegger eier av bygningen å føre særskilt tilsyn og kontroll på bygningen. Eiendom KF er ikke kjent med HMS-dokumentet vedrørende blant annet brandforskrifter. Det skal foreligge branddokumentasjon, rutinemessige kontrollfunksjoner på flere tekniske anlegg og tilsyn med brandtekniske anlegg. Per i dag er det observert avvik uten at dette er dokumentert på blant annet følgende områder. Brandinstrukser, manglende brandvarslingsanlegg, mangel på brandvarsling og ledelys. Som kjent kan el-avvik føre til brandfarlige situasjoner og i verste fall menneskeliv. Styret har enstemmig besluttet at KF-modell skal benyttes som bruksavtale mellom Eiendom KF og leietaker for formålsbygg. Det står i den strategiplanen dere har fått sendt. Styret har målsetting om å kunne fremlegge en fullstendig budsjett for 2016 til kommunestyret i november-desember og bli en selvstendig juridisk enhet fra 1. januar 2016. Vi er i god dialog og godt samarbeid med økonomisjef og administrasjon, som også er enige at 1. januar er en fornuftig dato. Styret har enstemmig valgt Ole Sande til nestleder. Denne informasjonen er også sendt Brønnøysundregisterne for registrering. Og når det gjelder Brønnøysundregisterne, så er det et veldig byråkratisk system. Det er den minste endring i systemet skal de ha varsel om, og da tar det sin tid. Så vi har holdt på med dem i 4-5 måneder nå. Videre og mer utfyllende orientering har jeg lyst til å overlate til Trine Kristiansen. Takk. Takk skal du ha. Vær så god, Trine Kristiansen. Ordfører. Jeg ønsker å benytte anledningen til å presentere meg selv. Jeg er født og oppvokst i Narvik. Jeg er 50 år, gift og har to voksne barn. Jeg kom til Lødingen for 1,5 år siden. Min utdannelse er innenfor økonomi. Jeg har erfaring som selvstendig næringsdrivende siden 1987 til i 2013. En god del ledererfaring. Jeg har vært prosjektleder i byggebransjen. Og så har jeg jobbet det siste året som saksbehandler i Solaris her i Lødingen. Litt historikk, hva jeg har klart. Til nå. Jeg jobbet i Solaris og fikk forespørsel om å ta over jobben som daglig leder i Lødingen Eiendom KF. Etter noen runder med familie og meg selv, fant jeg ut at dette kunne bli spennende. Jeg sa ja og startet med godt mot. Og så langt synes jeg jo at det har gått ganske greit. Jeg var heldig og hadde skaffet meg en del kunnskaper og informasjon ved å sette i styret i KF som nestleder. I denne forbindelsen har jeg ordnet meg med kontakter fra andre kommuner gjennom et nettverkssamarbeid. Jeg startet med å jobbe
startet jobben med å kartlegge hvilken bygning kommunen har. Hva de brukes til. Hvor de ligger hen. Hva slags tilstand byggene har. Hvilke avvik er avdekket på byggene. Kommunen har faktisk 31.820 kvadrat med bygg. I tillegg så leier vi ca. 1150 kvadrat på det private markedet. Jeg oppdaget at kommunen da har en svært stor bygningsmasse. De fleste byggene er i dårlig forfatning. Veldig mange gamle bygg. Mange avvik. Mangel på vedlikehold. I tillegg så oppdaget vi at vedtaket som kommunestyret gjorde om økning av husleia på 2%, som utgjør ca. 45 000 i året, i sak 075-14, er dessverre ikke satt ut i livet. Og manglende kjøreregler for bygningsforvaltning. Og så var spørsmålet prosessen videre da. Strategisk plan for eiendomsforvaltning, som dere har fått tilsendt. For å nå en målsetning for foretaket, er mulighetene for å inngå bindende kontrakter med de som anvender eiendommene. Helt avgjørende, derfor har vi utarbeidet bruksavtale for formålsbygg. Nye leiekontrakter for utleie av leilighet og hus. Vi har klart å renovere en leilighet og leide ut fra 1. september til NAV med ny husleiekontrakt. Vi er godt i gang med renovering av et hus som har stått tomt lenge. Vi har begynt å se på nøkkelsystemet til alle formålsbyggene vi har. Og vi er også godt i gang med en økonomi og en handlingsplan. Hva er planen videre? Uendelig mange planer. Vedlikeholdsplan. Budsjett som presenteres for kommunestyret ved neste møte. Ferdigstille økonomi- og handlingsplan. En ny bolig-sosial handlingsplan som var laget forrige gang i 2005. Og 1. januar 2016 er det enighet mellom administrasjon og ledelsen at Lødingen Eiendom KF skal være selvstendig. Jeg vil tro at, eller jeg er sikker på, at eiers målsetning er mine målsetninger. Det er viktig at forutsetning for at et kommunalt eiendomsforetak skal nå sine målsetninger, er at de får mulighet til å bruke verktøy som finnes tilgjengelig. Vedtak, eller vedtekter, eierstrategi, fullmakt, rollefordeling og finansielle verktøyer. Og litt økonomisk handlefrihet knyttet til omsetning i eiendomsmassen og salg av tjenester. God ledelse. Eiendomsledelse må utføres på vegne av eier. Og ha som sitt overordnet mål å ivareta eierens interesse og ansvar overfor brukerne og samfunnet. Samt og ivareta eiendommens drift, vedlikehold og utvikling. En god informasjonsflyt mellom partene.
Eiendom KF har som mål å få gode bygg, bevare verdiene, kostnadseffektiv og lønnsom drift. Takk for meg. Takk skal du ha. Jeg tror du skal bare stå oppe her, for jeg har noen som har bedt om noen små spørsmål. Først Gunnar Lieide. Ja, ordfører og Trine. Jeg jo egentlig en gammel skihopper, det vises ikke nå. Men da er sittestillingen viktig, og jeg ser at du er godt i gang med satsen. Alle forberedelsene er gjort. Man har konsentrert seg. Man har funnet ut hva det dreier seg om. Satsen er i gang. Og jeg blir egentlig så glad at vi endelig skal begynne å gjøre noe med dette her. Jeg er kjempestolt over at vi har fått til det. Lykke til. Takk. Kurt Olsen. Ordfører, det var vel det er kanskje noen av oss som aldri kom helt fram til satsen da, så vi får nå bare håpe at det blir en god sats nå. Men jeg har noen sånne spørsmål. Det skal jo være et valg, det ble jo nevnt her, og det er i hvert fall SVs holdning at dette skal tas tilbake til den kommunale organisasjonen hvis at vi får et flertall som er villig til å gjøre det. Men jeg har noen spørsmål, for at jeg mener det er sagt i kommunestyret at vi er jo ikke ferdige med å gjøre vedtakene rundt det her. Hvordan skal bygningsmassen overføres? Skal det følge med penger? Hvordan skal husleien være? Budsjettjustering? Altså, det er jo ikke gjort i det hele tatt. Jeg kjenner jo veldig nær kontakt med meg selv, og jeg er jo en av de som bestyrer et av disse byggene, men jeg har ikke fått noen beskjed om at byggene er nå overtatt av Lødingen Eiendom. Det blir sagt her at man har leid ut og er godt i gang med renovering og så videre. Betyr det at man har overtatt disse byggene? Men hva betyr det? Hvilken pris har man overtatt det til? Hvem har besluttet at det skal skje sånn som det skjedde? Så jeg må jo bare stille et sånt spørsmål omkring det. Takk. Vær så god. Hvis du kan svare. Jeg kan prøve å svare. Det er sånn at vi har nettopp opplyst om at Eiendom KF jobber under kommunens vinger fremdeles. Vi er ikke fullt opp å gå. Nei, Kurt, det er vi ikke. Vi satser hardt ut, men vi tar faktisk talt også oss tid til å gjøre de grunnleggende tingene. 1. januar 2016 har vi satt oss som mål å ha alle disse tingene klart. Og det tror jeg vi skal klare med den framdriften som vi har hatt i det siste. Vi skal, Anjon, som er da i administrasjonen som økonomisjef, han legger sine planer rundt dette, og vi er med han fullt ut. Der finnes lover og regler for å gjøre disse tingene i et KF, både regnskapsmessig og hva de forskjellige tingene skal gjøres. Så jeg tror at vi skal klare å få dette til. Og kommunestyret vil selvfølgelig være orientert og med på de avgjørelsene som de skal være med på å ta. Og en replikk. Vær så god, Kurt Olsen. Ordfører, det er betryggende å høre at man har lagt en plan for å komme tilbake til et tidspunkt der man skal overføre dette, og kommunestyret må jo være de som endelig vedtar at sånn skal det være. Og det er jeg glad for. Jeg må jo bare minne om at når jeg var inne i bildet der her like etter nyttår, så prøvde administrasjonen nærmest å kaste hele bygningsmassen i fanget på det styret som satt der da, over natta uten videre. Så jeg må jo si at dette legger opp til en mye bedre prosess. Takk.
Da har jeg, her tre stykker til, så du skal bare stå. Atle Andersen først. Ja, ordfører, det var jo for så vidt en grei orientering her. Det som jeg har også lyst til å understreke fra vår side, at vi forventer jo at det vil komme opp et budsjettforslag, og med en forretningsplan som viser at det lønnsomt å gjøre det på denne måten, altså gjennom et KF, i forhold til om administrasjonen skulle gjøre det. Det ikke noe tvil om at alle de oppgavene som er nevnt her er både viktig og riktig, men faktum er jo at bygningsmessig vedlikehold ikke har stått på dagsorden de siste 4 årene, og vi må antagelig både 4 år og kanskje mer til tilbake i tid før siden det har stått på dagsorden. Behovet er utvilsomt absolutt til stede. Et konkret spørsmål. Det har vært snakk om at Lødingen kommune har så enormt stor bygningsmasse. Det har vært tidligere sagt noe sammenlignet med for eksempel, ja, jeg tror det var kommuner i regionen her. Men kan du nevne ett eller to eksempler på områder som vi avviker, altså vi har alt for mye når det snakkes om at vi har så stor bygningsmasse? Takk. Jeg kan nevne det at vi har totalt vi disponerer ca. 33 000 kvadratmeter. Og det går jo ofte det målt per innbygger. Normen ligger vel i underkant av 9%. I underkant av 9 kvadrat per innbygger, og vi er oppe i 15. Når det gjelder fordelingen på de forskjellige byggene, hvis du lurte på det, så er det selvfølgelig har vi enormt med kvadratmeter skole i forhold til hvor mange som bruker det. Det er vel ikke til å stikke under en stol at Vestbygda, som har veldig få elever, har veldig stor bygningsmasse. Men hvis man ser på den totale, så er vi faktisk på 12 000 kvadrat med skolebygning i Lødingen kommune. Og det er ganske mye hvis man ser på hvor mange unger som bruker det. Når det gjelder å drive med overskudd, så er vel ikke det egentlig målet til KF å skal drive med overskudd. Vi skal drive lønnsomt. Og hva er lønnsomt? Jo, det er å ta vare på byggene, verdiene av byggene. For å opprettholde verdien i kommunen. Når overskudd er vel egentlig ikke det vi er ute etter i den store grad. Men vi ønsker å ta fatt på byggene og få dem opp til å bli så bra at alle trives, og at vi kan holde dem ved like i alle fall. Trond Are Fenes. Ordfører. Jeg er kjent med at Lødingen kommune kjøpte et program som heter FAMA Web-ture. FAMAK Web, for mange år tilbake. Og jeg tror ikke det er brukt i det hele og det store. Det er i hvert fall ikke mye brukt. Vil dere ta det i bruk? For det kan legges inn masse informasjon der. Kan du si noe om det for fremtiden? Takk. Ja. FAMAK har vi her på huset, og vi har børstet litt støv av det. Vi skal bruke det i årene fremover, men vi skal også mest sannsynlig se veldig nøye gjennom et program som heter IKBygg. Og IKBygg er et veldig enkelt system som skal brukes i den daglige driften. FAMAK-en skal være et rapporteringssystem som vi skal hente ut rapporter årlig, halvårlig. Mens IKBygg-en er strekkodebasert via et mobiltelefon. Du kan kode inn og ut, og du får
ganske nøye opp hva du skal gjøre på de forskjellige jobbene, og med det skal vi gjøre det veldig effektivt. Og vi kan rullere på jobber. Du behøver ikke å vite. Du får det opp på skjermen hva du skal gjøre når du kommer og går. Tidsbestemt. Ja, takk skal du ha. Da den siste som jeg har, som har bedt om ordet, det rådmannen vår. Vær så god, Kjetil Skeie. Takk, ordfører. Ja, jeg bare har lyst til å kommentere litt den administrative prosessen som nå pågår mellom foretaket og rådmannens stab da, i forbindelse med at vi jobber for å få på plass et budsjett for 2016. Og det er jo slik at det er veldig nødvendig at man jobber her parallelt i de to administrasjonene innenfor de retningslinjer som er gitt tidligere både av kommunestyret og som ligger i kommunelov og forskrifter og sånne ting, slik at vi jobber etter det. Og det jeg kan si i forhold til det er at om det skulle bli slik at man velger ut på høsten en gang å forandre organisasjonsform på den aktiviteten som ligger i foretaket, så har vi grei mulighet å, håper å si, hanke det inn i forhold til administrative rutiner og administrative sånt. Men det gjøres nå et arbeid her som vi uansett vil ha glede av og nytte av. Jeg har lyst til å si det, så får dere selv finne ut av hvordan dere vil organisere den eiendomsbiten i fremtiden. Men det er viktig å si sånn at vi har en prosess på det som gjør at man skal kunne håndtere det uansett fremtidige bilder på det. Takk. Vibeke Tveit. Jeg ordfører bare kort spørsmål i forhold til økonomien i dag. Det er vel bare, det er jo ikke noe budsjett i år for dette her. Men det henvises i orienteringen om at de har allerede pusset opp noen ting. Og vi vet her er selvt leilighet. Altså hvor er midlene som er brukt til opppussing hentet? For det er jo så representanten Kurt sier at her sitter jo ledere rundt som har bygningskapitlet under seg. Kapittel, lokaler og skyss heter det i hvert fall innenfor skoleskyssen. Men altså, hvor er de hentet da, de midlene? For de er jo ikke bevilget noen opppussingsmidler. Sitter styret i foretaket og har nå benytter inntekter på salg av bygg og bruker det til opppussing? Eller hvor kommer det her fra? Kan du si litt om det, Trine? Det er jo et vedtak på et budsjett for eiendom KF på 900 000 i 2015. Og det vil vi komme til å forholde oss til. Og de midlene vi har brukt er ganske små, men det var helt nødvendig for å få leid ut igjen. Og det blir vel med det som er gjort nå da, når det huset ute i Reinveien er ferdig, så blir det med det i år, til at vi har fått laget et ordentlig budsjett for 2016 og satt inn de riktige tallene som skal være å bruke til det. Det er det jeg har til svar. Atle Andersen. Ordfører, tar jeg feil når jeg mener å oppfatte at det er 600 000? Ja, 600. Ja, det stemmer. Det er 600 000. Ja. Unnskyld, jeg rettet det til 600 000. Kurt Olsen. Ordfører, jeg skal ikke plage oss noe lenger med det her, men jeg har bare lyst til å si det at det er jo helt sikkert stor enighet rundt bordet her om det at vi må ta bedre vare på de kommunale byggene vi har gjort før. Vi må klare vedlikeholdet. Vi må holde en god orden på det her. Vi må ha dedikerte personer som jobber der, for det er eneste måten å lykkes på. Men en ting kan jeg si at uansett hvordan man organiserer det, skal du opp på det vedlikeholdsnivået som er nødvendig for å ivareta bygningens verdi, så er det en stor sum med penger som er hentet fra noen andre plasser. Og det er klart, det punktet der er jo det som vi vil møte før eller senere, og det er jo da det blir litt vanskelig. Ikke å bli enige om at vi skal bedre vedlikehold, og vi skal ta vare på byggene, for det er så lett, men det vil koste mye penger der. Ja, takk. Da har ikke jeg noen flere spørsmål til Trine Kristensen, så da takker jeg Lødingen KF Eiendom for den orienteringen som vi fikk der også.
Da tror jeg vi tar oss en matpause. Matpause på en halv time, så hvis vi er tilbake her 4:05, så her var vi møte nå.